actually play attract. Right, cute. Ja, vi är föräldrar. Ja. Ska jag jogga, ska jag jogga. Ja. Är du varm? Ge mig en hund av dig. Kom igjen nå! Men pappa, takk for deg! Jeg får først. Ja. Fy faen! Ser du bra? Ok, den gikk. Den klarte vi. Nei? Så må det være en L. Det er du, altså alldeles ikke. 90 grader i hofta. Hei, er du ikke? Jo, du er det på 90 grader i hofta. Det har du vel? Nei, du hadde ikke. Du har 90 grader i skuldre. Du kan omtrent stå på hengeren. Rett opp. Jeg står jo på hengeren! Se kamera! Se kamera! Bra! Og så lenger frem. Sånn! Vi bytter. Men kan vi gjøre det i morgen? Vi kan også gjøre det hjem. Ja, matte igjen.